Har du noen gang tenkt på hvor gammel en gjenstand er? Som for eksempel kjøkkenbordet du arvet av bestefar, eller tømmerveggen du har i huset ditt. På C14-labben i Trondheim rapporterte de sin første datering så tidlig som i 1956. Og på NTNU har de noe av det beste utstyret og kompetansen på akkurat dette området. Her har jeg en trebit som jeg har funnet i Erkebispegården her i Trondheim. La oss stikke opp dit, og så sjekker vi hvor gammel den her er. Hei! Kan du finne ut når den her er fra? Ja, det kan jeg. Bredden på årringene viser hvor mye treet har vokst i løpet av sommeren. Den lyse delen av årringene er vårved, den mørke er sommerved. Desto varmere sommeren er, jo mer vekst det på grunn av mer lys og fotosyntese. Dette gjør at trær i samme område får det samme voksemønstret mellom smale og brede årringer fra år til år. Dette kan vi benytte til å datere tømmer fra et gammelt hus eller en stavkirke. Forskere her på NTNU har i mange år benyttet dette og utviklet et diagram, en slags strekkode som viser hvor mye trærne har vokst bakover i tid. Når årringene er målt på en prøve som skal dateres, kan en finne ut hvor i diagrammet den overlapper, og da vet vi hvor gammel prøven er. Ja, det treet her ble felt i 1190. Oi, så det er så gammelt? Ja. Da tar vi med oss den biten her, og så ser vi om vi får det samme resultatet med karbon 14-datering. Klarer du å finne ut hvor gammel den her er? Jeg skal klare, ja. Det finnes en veldig liten mengde radioaktivt karbon 14 i atmosfæren. Den er dannet av kosmisk stråling, og vi går ut fra at mengden er konstant over tid. Planter puster karbondioksid fra atmosfæren. Så spiser vi plantene, eller dyrene som har spist plantene. Så karbonet i kroppen vår kommer faktisk fra atmosfæren. Før man begynner med selve karbon 14-dateringen, må man først hente ut kun karbonet fra materialet. Først blir materialet vasket og renset grundig i en syre-base-syrebehandling. Ved å putte materialet sammen med kobberoksid i reagensrør, som deretter forbrennes, vil materialet omdannes til gass. Røret knuses under vakuum slik at gassen frigjøres og deretter renses flere ganger. Siden gass er et uhåndterlig materiale, må gassen omdannes til grafitt, som er rent karbon. Til slutt presses grafitten til små targets. Nå er prøven klar for aldersbestemmelse i denne maskinen. Når noe dør, en fugl, et tre eller en plante, begynner karbon 14 å omdannes til nitrogen. Og fra noe dør til mengden karbon er halvert, tar det 5730 år. Det som først skjer inni maskinen er at man bruker cesium, som er den store ballen her, til å bombardere karbon, som er alle de ballene her. Som dere ser begynner karbonet å bevege på seg og blir til lada isotoper. Videre i maskinen skilles karbonatom fra hverandre, og da får vi 3 ulike størrelser av karbon. Om vi har tatt dem her, trekt i dem og kastet, ville banene de laget vært forskjellige på grunn av vektforskjellen. Og slik kan vi også skille mellom karbon 14 fra 12 og 13. Hello. Hei! I have results. Your sample is from the 1190. 1190. Thank you! Nå vet vi altså at den trebiten jeg fikk her er fra år 1190. Kanskje noe annet jeg kan gå og finne alderen på?